med det ønsker vi velkommen til dette siste webinaret fra Fix denne våren. Vi skal fokusere på kanskje det som det aller viktigste. For uten et godt fungerende profesjonsfellesskap, så det veldig få ting som virker i skolen, og ikke minst du kan få til av skoleutvikling. Og for å snakke om det, så har jeg fått med meg fire personer som i Fix, i tillegg til vår vanlige produsent. Og da presenterer jeg dem veldig kort i den rekkefølgen som dere får lov å høre dem i webinaret i dag. Aller først, Eli Tronsmo skal dere få høre, som vår forsker i Fix, og som jo en av de som har sett på profesjonsfellesskapet i et forskerperspektiv. I tillegg til det så skal dere få lærerperspektivet, og da det Jo Helge Schei som dere skal få lov til å møte. Han jobber på en skole, og han skal bringe inn sine erfaringer som lærer derfra. Så skal vi gå opp til til skolelederleddet. Pål Sverre Riis med oss, og han skal presentere det perspektivet han har sett når han har jobbet med skoleledere over mange, mange år. Og så avslutter vi igjen i forskerperspektivet ved å vise nemlig hvordan man kan forstå lærerprofesjonen med særlig vekt på lærerspesialistene. Og til det så har vi Marte Lorentzen, som har en stilling i Fix sammen med de andre som dere har sett her. Og derfor må vi komme i gang. Og det faktisk Eli Tronsmo jeg skal gi ordet allerede aller først. Fordi at du har forsket på profesjonsfellesskap, og det gjorde du i din doktorgrad. Og det som kanskje viktige funn derfra, det rett og slett hva som god kvalitet i profesjonsfellesskapet. Og det skal du få lov å fortelle oss nå. Tusen takk, Øystein, for denne introduksjonen. Jeg tenkte å starte med å reise spørsmålet, hvorfor profesjonsfellesskapet så viktig? Dette jo et ord som har fått fornyet aktualitet gjennom de nye læreplanene. Og det snakkes mye om profesjonsfellesskap. Og en av grunnene til det at vi har ganske omfattende kunnskapsoppsummeringer, mye forskning som viser at strukturert lærersamarbeid har positiv betydning på en rekke områder. Det ene, det særlig to hovedfunn som viktig å merke seg. Og det første knytter seg til læreres faglige oppdatering. Altså, i et dagens samfunn, et kunnskapssamfunn, så eksisterer det forventninger om livslang læring. Det betyr at man ikke ferdig utdannet når man ferdig i sin formelle utdanning. Det forventninger om at man skal drive med livslang læring, oppdatere seg, endre egen praksis i takt med at det kommer ny vitenskap, ny teknologi, ny forskning. Så det den ene siden av hvorfor dette profesjonsfellesskapet så viktig. Den andre siden handler om at forskning har vist at gode lærersamarbeid det påvirker elevenes utbytte av opplæringen. Og det ganske omfattende litteratur som viser det, at det en positiv sammenheng mellom godt lærersamarbeid og elevenes læring. Ikke bare i form av læringsutbytte, men også i form av elevenes trivsel. Og likevel, da, for å gjøre det litt komplisert, så det jo da sånn at det finnes også funn som viser at lærersamarbeid kan virke negativt på elevenes utbytte av opplæringen. Og da snakker vi ofte om fellesskap hvor man har sluttet å stille kritiske spørsmål. Men jeg kommer ikke til å forfølge akkurat det siste der. Jeg skal heller si noe i fortsettelsen i dag om hva som kjennetegner skikkelig gode og produktive profesjonsfellesskap. Og et sted å starte, det kan ofte være å etablere et slags analytisk skille mellom det jeg kaller for front stage og backstage. Og dette skillet veldig viktig i alt profesjonelt arbeid, ikke bare lærernes. Front stage, det førstelinjen. Det der formålet med oppdraget man står i utspiller seg. Det psykologens møte med klienten, det legens møte med pasienten, det advokatens møte med klienten, og det lærerens møte med elevene. Men i alt profesjonelt arbeid, og i all kunnskapsutvikling, det jo slik at
kvaliteten på Fundstage ikke bare avhenger av det som skjer i møte med elev eller klient eller pasient, men i like stor grad avhenger av det som skjer backstage. Og det vet vi når vi besøker et teater, vi vet det når vi er på en restaurant, og vi aner det når vi møter en lege på et sykehus, at det har foregått et viktig arbeid forut som vi ikke har sett. Man kan tenke seg alle diskusjonene, alle analysene, kvalitetssikringen som har funnet sted i form av samarbeid, faglig samarbeid bak sceneteppet. Her kvalitetssikrer man arbeidet, her videreutvikler man arbeidet, her kommer man med faglige motforestillinger, og her setter man også mot og begeistring i sine kollegaer. Så vi skal holde oss backstage, og så skal jeg se nærmere på hva som skjer her. Og i forskning på hva som kjennetegner virksomheter som enten er typisk veldig nyskapende, det kan være miljøer som ligger i forskningsfronten innenfor medisin, eller innovasjonsbedrifter, så er et kjennetegn at de står overfor og jobber med komplekse spørsmål og oppgaver uten en gitt løsning. Og det er også typisk for profesjonelt arbeid. At man står overfor oppgaver hvor det ikke alltid finnes en gitt løsning. En av dem som har vært opptatt av dette, det er en kunnskapssosiolog som heter Karin Knorr-Zetina. Og hun sier at kunnskapsarbeid, det er praksiser hvor man etablerer en relasjon til en kompleks oppgave. Og hvor denne relasjonen oppleves både som kreativ, men også forstyrrende på samme tid. Så hva betyr da en kompleks oppgave? For lærere så kan en kompleks oppgave være at man i fellesskap jobber med å utvikle et skikkelig godt undervisningsopplegg innenfor et gitt fagområde. Eller det kan være at man jobber veldig faglig med vurderingsspørsmål. Det kan være at man jobber med ulike læringsteorier og ser hvordan de kan forbedre egen praksis. Og i andre profesjoner så kan det typisk være sykepleiere som utvikler prosedyrer, eller arkitekter som skal tegne en bygning. Også forskere som i et laboratorium som jobber med for eksempel molekylærbiologi for å finne løsningen på et DNA-spørsmål. Dataingeniører som jobber med nye løsninger for nasjonal sikkerhet, og så videre. Men felles det er at man jobber med sin fagkunnskap, profesjonskunnskap, for å finne løsninger sammen i situasjoner hvor løsningen ikke er gitt. Og i min egen forskning så har jeg da benyttet perspektiver fra Karin Knorr-Zetina. Og da har jeg stått i en forskningstradisjon som går til praksis for å finne ut mer av hva som kjennetegner gode profesjonelle fellesskap. Og i denne tradisjonen finner vi forskning på ulike profesjoner, ulike ekspertmiljøer og ulike organisasjoner. Og så skal jeg bare nevne et forskningsarbeid som er gjort av professor Karen Jensen og professor Monica Neland her ved Universitetet i Oslo, som begge har videreutviklet Knorr-Zetinas teorier for bruk i analyser av profesjonelt arbeid. Og som du sa i introduksjonen, Øystein, så var min doktorgrad en dybdestudie av læreres arbeid med lokal læreplanutvikling. Og da så jeg på det som en kompleks oppgave. Og så vil jeg finne eksempler på gode og produktive lærerfellesskap og se hva som kjennetegnet dem. Og det jeg så, det var at de typisk var undersøkende, innovativt, og at de utfordringene som disse lærerne sto overfor, både frontstage og backstage, det var komplekse oppgaver uten en gitt løsning. Og her er også et bilde av hvor denne forskningen er publisert. Basert på den forskningen om læreres kunnskapsarbeid, så har jeg nå identifisert 8 kvaliteter som beskriver noe av innholdet i lærernes kollektive kunnskapspraksiser. Og de har jeg plassert i denne modellen her, og de ligger i de ytterfirkantene her. Og dette er altså kvaliteter som lever i og på tvers lærernes praksiser og handlinger. Disse kvalitetene kom til uttrykk dels som et resultat av måten lærerne selv tok grep om arbeidet sitt,
Og det var også et resultat av god ledelse og god organisering. Og det skal også sies at disse 8 kvalitetene var ikke til stede samtidig hele tiden eller i samme grad. Og så er det selvfølgelig analytiske kategorier, og det betyr at den, i den virkelige verden så sklir det inn i hverandre og henger sammen. Det er ikke eksempler på best practice eller noen prosedyrer man kan implementere, men det er tvert imot beskrivelser av hva som lever i skikkelig gode kunnskapspraksiser. Og jeg skal snakke om 3 av dem nå. Den ene er det jeg har kalt for å materialisere, og så skal jeg si noe om friksjon. Og så skal jeg si noe om mobilisere, og her står det materialisere, men det skal også stå mobilisere. Materialisering, det er den første. Det handler om de viktige prosessene i kunnskapsutvikling, hvor man eksternaliserer tanker og ideer i form av skisser, utkast, modeller. Så å materialisere, det dreier seg om å nedfelle ideer og erfaringer slik at de synliggjøres for andre. For ideer som bare lever i noens hode, eller som bare blir snakket om muntlig, de er ikke så lett å bygge videre på. Og de er heller ikke så lett å diskutere. Og innen noen profesjoner så kaller man dette for prototyping. Og materialisering, det forsterker kunnskapsarbeidet fordi det muliggjør kollegernes kritiske blikk. Det muliggjør innspill og justeringer underveis, og det utvider rommet for utforsking. Sånn at nye innspill, nye tanker blir styrket i en tidlig fase. Og dette er også kjente prosesser for folk som jobber med forskning. Ofte så kan man se, hvis man går forbi kontoret til forskere, at det henger store hvite ark på kontoret hvor, med piler og modeller. Og da leter man seg frem til en løsning. Og så blir det for eksempel mulig å se en liten sammenheng i et stort datamateriale. Eller man kan tenke på etterforskere i en kriminalsak, i hvert fall sånn som jeg ser på den på TV, så jobber de ofte ved at de har en vegg som en visuell fremstilling av løse tanker, muligheter, løsninger som til sammen kan gi et lite spor, et svar, en retning. I 2 større forskningsprosjekter her ved Universitetet i Oslo, som da var ledet av Karen Jensen og Monica Nerland, så sammenlignet de kunnskapspraksiser i ulike profesjoner, og i disse analysene så var det nokså fremtredende at lærerne hadde mindre materialisering enn de andre profesjonene som var med i prosjektene. Lærerne brukte mye tid på diskusjon, de hadde mye refleksjon, men det var langt mindre konkretisering og skriftliggjøring. Men min lille hunch er at dette er i endring, fordi at vi nå ser mye mer av nettopp materialiseringsprosesser. Vi ser mer systematikk i bruk av for eksempel elevdata, og mange skoler og lærere har i dag samarbeid med forskere. Og da jobber man systematisk med faglige spørsmål, jobber med å konkretisere ulike scenarier og løsninger. Og i min egen avhandling, min egen forskning, så jeg mange eksempler på lærersamarbeid hvor nettopp materialisering var en viktig kvalitet ved kunnskapspraksisene. Og en av de tingene som var interessant, det var at jeg så lærere som modellerte for hverandre, det vil si at de prøvde ut undervisningsopplegg på hverandre før de tok det ut med elevene. Og bildet her, nederst til venstre, det er en gruppe lærere som jobbet i en fagseksjon for å utvikle en helhetlig læreplan i samfunnsfag på tvers av trinn. Og de brukte altså en liten bolk av hvert eneste møte de hadde til nettopp modellering. Og akkurat her så var det en av lærerne som skulle teste ut med sine kolleger et opplegg om nasjonale allianser under 1. verdenskrig. Og da ble alle dratt ut på gulvet, og du er Tyskland, og du er Frankrike, og du er Russland. Og så prøvde de ut en idé, mens ulike begrunnelser og løsninger ble diskutert. Unnskyld. Men materialisering er også ulike former for visualisering. Og på dette bildet til høyre, så er det en av gruppene som deler noen modeller for vurderingskriterier som de ønsker å få tilbakemelding på fra sine kolleger.
Og noe jeg synes var veldig interessant i dette materialet var at dette ganske enkle prosesser som ikke krever så mye tid eller organisering. Tvert imot så var det noe med de korte tidsintervallene og den enkelheten som gjorde disse modelleringsseansene så utrolig effektive og nyttige. Så fra annen forskning også, forskning på advokater for eksempel, så dette et kjent fenomen. Advokater de modellerer mange ganger før de går inn i selve rettssaken. De tester ut og prøver ut argumenter. Og journalister, arkitekter lager mange utkast av en tekst eller skisse før det blir til en endelig artikkel eller tegning. Så materialisering er altså en kvalitet som gjør at man ser sine egne tankeprosesser tydeligere utenifra, og man får faglige innspill av sine kolleger underveis. Og det er viktig fordi at det skaper en type kollektiv hukommelse og etablerer det vi kan kalle kumulative dynamikker, som gjør det mulig å bygge videre der hvor prosessen slapp sist. Man trenger ikke å starte hvert møte på null når man møtes. Den andre kvaliteten som jeg skal trekke fram, det har jeg kalt friksjon. Og den kom veldig tydelig også til uttrykk i lærernes praksiser. Friksjon beskriver en arbeidsform som gjorde at det faglige rommet mellom lærerne hadde temperatur, driv, energi. Og det handler om en forståelse av at faglig kritikk og faglig utfordring gir næring til nye forståelser, nye ideer. Så det handler om praksiser hvor driveren oppstår, eller den friksjonen som oppstår når man støter på noe, at man må stoppe opp. Og det noe kan jo da være kollegas motforestillinger, det kan være noen man ønsker mer kunnskap om, og det kan være begrensninger som ligger i trange rammer for arbeidet. En friksjon handler om å stille spørsmål ved det bestående, om å ha måter å være faglig uenig på. Og det handler om at man ser en sak fra flere sider. Og friksjon har alltid et snev av trussel i seg, fordi det skaper et rom for nye ideer gjennom brudd med det bestående. Enten det bestående er eksisterende praksis, eller om det er etablerte normer. Og innovasjonsforskningen er veldig opptatt av nettopp denne kvaliteten. Fordi at man har sett at kreativt arbeid og nye erkjennelser, det får en type næring av det rommet som friksjonen muliggjør. Og i mine data så kom dette veldig tydelig til syne ved at lærerne flyttet fokuset fra det personlige over til at de hadde et felles referansepunkt i midten av bordet, som til syvende og sist alltid handlet om elevenes læring. Og tidligere forskning, både internasjonalt og nasjonalt, har ofte trukket frem at læreres samhandling i profesjonelle fellesskap er mer preget av personlig bekreftelse enn faglige utfordringer. Så faren med det er at man blir for like, for enige, og at man slutter å utvikle seg. Og så kan man jo spørre, betyr det at man skal motsi hverandre hele tiden, og at man skal vende og vri på alt det kollegaer sier, eller gjøre all dialog til gjenstand for diskusjon, og det er det jo ikke, tvert imot. All god produktiv friksjon forutsetter et fundament av tillit, av trygghet og av raushet. Da først kan friksjonen bli skapende. Den siste kvaliteten som jeg vil dele med dere nå, det har jeg kalt for mobilisering. Og det er da den tredje av de 8 kvalitetene som jeg har identifisert. Mobilisering kjennetegner praksiser hvor man mobiliserer sine kolleger, sine ansatte, seg selv, og løfter frem hensikten og meningen med det oppdraget man står overfor. Så fra et ledelsesperspektiv handler det om å mobilisere og samle troppene. Og fra et lærerperspektiv handler det om å mobilisere kanskje lidenskapen for arbeidet, det meningsfulle ved å ha en avgjørende betydning for enkeltmennesker og samfunn som det lærere faktisk har. Og mobilisering er en kvalitet som setter kraft og energi bak arbeidet. Og jeg tror at vi snakker for lite om akkurat den kvaliteten. Og det finnes mye som kan mobiliseres. Man kan mobilisere mot,
ansvar, nysgjerrighet, lidenskap til arbeidet og undring. Og denne kvaliteten kom veldig tydelig til uttrykk i mitt datamateriale, blant annet ved at skoleledelsen kunne mobilisere enkeltpersoner eller grupper og si at du eller dere er best egnet til å, eller du har vist at du er innmari god på det og det, så du, jeg skulle ønske at du ville påta deg det og det. Og andre ganger så kom det frem ved at at jeg kunne se hvordan de mobiliserte mening. Det kan handle om at de snakket om hvorfor de kom på jobb hver dag. Noen av lærerne i datamaterialet beskrev måten de jobbet med og rundt elever på, som at det av og til reddet liv. Og selv om de først og fremst jobbet med fag og med god pedagogikk, så handlet dette alltid samtidig om noe større. Og det at de visste det, og det at de snakket om det, og at de så oppdraget sitt i en større kontekst, det er et eksempel på mobilisering. En organisasjonsforsker og forfatter som heter Helle Hediger Hein, hun har skrevet om opplevelsen av mening som en sterk motivasjonskraft. Og for interesserte skoleledere så har hun skrevet en bok som heter Meningsskapende verdiledelse. Også kunnskapssosiologen Karin Knorse-Tina viser hvordan mobilisering av kunnskap, og ikke minst formålet med det oppdraget man jobber med, det former vår profesjonelle identitet. Så når man jobber med store spørsmål som man skal løse sammen, så former man jo det man jobber med, men man blir også formet selv. Og så helt til slutt så vil jeg bare si at et siste uttrykk for mobilisering fra egen forskning, det var mobilisering av humor i det profesjonelle fellesskapet. Og det er kanskje ekstra viktig å ha med seg i arbeid hvor man står overfor også mye alvor. Når lærerne snakket om hvordan de skulle håndtere krevende elevsituasjoner, da kunne jeg se hvordan de mobiliserte humor og latter som bidrar til en form for distanse i den profesjonelle situasjonen. Det ble ganske mye. Nå vil jeg bare si tusen takk for oppmerksomheten. Og om ikke så lenge så vil dere kunne lese mer om de andre kvalitetene på blant annet FIKS sin kunnskapsbase. Så tusen takk. Tusen takk, Eli. Og når du tar fram tre så tydelige stikkord som det, så husker vi de godt. Materialisering, friksjon og mobilisering. Vi skal komme tilbake til de i en samtale senere, men vi må på en måte også høre direkte fra lærerne i dag, og det er Jo Helge Schei som jeg skal til nå, og nettopp komme inn på lærerrommet, og komme inn der hvor det skjer på en måte i profesjonsutviklingen akkurat nå. Så da, Jo, gir jeg både ord og slides til deg, og så skal du få lov til å ta oss med inn hvordan dere arbeider på skolen i dag. Ja, og jeg tror det jeg skal snakke om nå står i veldig fin forlengelse av det Eli nettopp sa, særlig de to første, materialisering og friksjon. Jeg skal ta utgangspunkt i et arbeid som skjer på min egen skole. Så jeg må starte med å si litt om det, og så skal jeg si litt om hva slags endringer vi har gjort i det arbeidet, og hvordan det nettopp har ført til mer materialisering og kanskje mer friksjon også på en positiv måte. Så på Varehoven videregående skole da, der jeg jobbet, så har vi et ganske unikt opplegg med kollegaveiledning. Det er her del av beskjeftigelsen vår. Det er satt av tid på timeplan. Ja, altså man har 4% nedslag for å gjøre dette, og det er satt av tid en uke, en gang per uke på timeplan for å gjøre dette. Man jobber i fast grupper på tre og observerer hverandre i undervisningen, og har før- og ettersamtaler. Så dette har man holdt på med i, siden skolen startet denne
den en ny, så den bare 4 år gammel. Etter hvert så ser man jo at sånne ting også har noen problem med seg. Det man la merke til var at samtalene kanskje ble litt ufaglige. At det var få samtaler med spørsmål som utfordret hverandre. Altså kanskje litt lite friksjon. Så så man at det var lite tid til hver person. Altså man jobbet i løpet av en uke, så skulle man observere 3 personer og ha både før- og ettersamtaler om disse observasjonene i løpet av 1 time. Da er det vanskelig å gå i dybden, og det er vanskelig å få til samtaler som gir rom for refleksjon og utfordring. Og så gikk man kanskje også etter hvert i løpet av et helt skoleår litt tom for ting å snakke om. Så for å løse på dette, så arrangerte man et seminar. Der introduserte man noen teoretiske begrep. Her brukte man begrep, ja, man kan nevne begrepet handlingsteori som et eksempel, uten at det skal gå så veldig mye inn i det akkurat nå, men disse begrepene og dette seminariet, som det faktisk var mulig å gjennomføre i starten av skoleåret, de førte til bedre samtaler, kan jeg ganske enkelt si. Samtalene ble mer analytiske, fordi hver lærer fikk mer tid til å sette ord på taus kunnskap, til å formulere sine forventninger til en observasjon som skulle gjøres, og man fikk mer tid også til å utfordre hverandre, og det ble lettere å utfordre hverandre fordi man nettopp tok utgangspunkt i disse samtalene før observasjonene når man snakket. Dette seminaret, som var i samarbeid med Universitetet i Oslo, det førte også til at man innså at man måtte organisere arbeidet på en ny måte. Altså det var ikke mulig å rekke 3 observasjoner og 3 samtaler i løpet av 1 uke. Man måtte i stedet ha 1 person om gangen, 1 uke med førsamtale på den før observasjonen med den læreren, så 1 uke med observasjon og ettersamtale med samme lærer, og til slutt neste uke da en ny lærer, og så går det videre sånn. Da får man større rom, større mulighet til å snakke sammen og sette ord på den tause kunnskapen, materialisere, men også skape akkurat passelig form for friksjon. Så hvis vi skal si hva som har fungert her, da, så er det første kanskje at man har blitt av det stor grad av involvering, både av personalet og ledelsen og samarbeid mellom dem, men også det at man har tatt eksterne mennesker inn, eller særlig 1 eksternt menneske, fra Universitetet i Oslo. Så for det andre så er dette et arbeid som har noen rammer, men der det er stor frihet til å definere hva man skal jobbe med, så man får eierskap til det man driver med. For det tredje så tror jeg nok en stor fordel at vi har brukt teori, og at den teorien har vært konsentrert om noen få ting som gjør at man kan løfte samtalene noe. Og for det fjerde og det siste så har man tid, altså mer tid enn det som i utgangspunktet var meningen. Og den tiden tror jeg nok er helt nødvendig for å få til et sånt profesjonsfellesskap, der man tør å utfordre hverandre, har muligheten til å materialisere, til å sette ord på taus kunnskap, på en måte som har fungert der. Så må jeg selvsagt til slutt si at dette her har vi jo ikke kunnet gjøre gjennom hele dette skoleåret, fordi pandemien kom og sånn. Men jeg har stor tro på at vi greier å fortsette til neste skoleår, når ting forhåpentligvis er litt mer normal. Tusen takk for det, Jo. Og det er veldig interessant det du setter opp med tid her også. For det er klart at det er
alltid vanskelig å finne nok tid til å drive denne type utviklingsarbeid. Og jeg ser nå det kommer spørsmål nettopp med dette med det felles utviklingsarbeidet, hvordan vi skal overføre det til den enkelte lærer. Vi skal ha med oss Pål Sverre Riis, for du har jo arbeidet i 10 år som skoleleder, og du har jobbet med skoleledere. Og du har forsøkt å skape arenaer der skoleledere kan dele kunnskap i nettverk, men også sette skoleledere i stand til å etablere arenaer internt på skolene. Og det tenkte jeg at vi skulle få lov å høre litt fra nå, for at da får vi også lederperspektivet på den tiden som Jo sa var særlig viktig, og som også egentlig Eli finner i sin forskning. Så da gir jeg ordet til deg, Pål. Takk skal du ha, Øystein. Så langt i webinaret så har det vært fokus på gode fagfellesskap for lærere, og hva som kjennetegner profesjonelle læringsfellesskap som er undersøkende og engasjert i å forbedre elevenes læring, motivasjon og trivsel. Og så skal jeg i de 10 minuttene jeg har fått i rådighet si noe om min erfaring med å utvikle profesjonelle læringsfellesskap der rektor og jeg som representant for skoleeier er hovedaktørene. Jeg hadde gleden i 5 år. Da vi rundet inn i det nye året så ga jeg meg i den jobben. Jeg hadde ansvaret for de videregående skolene i Oslo og representant for skoleeier. Og jeg tenker sånn at vi som er med her i dag, enten vi er lærere, ledere eller har annen jobb i skolen, vi er del av en pedagogisk verdikjede, som for meg er et bilde på relasjonen mellom skoleeier, rektorer, ledere, lærere og elever, fordi det er den samlede innsatsen i denne verdikjeden som skaper læring, personlig og sosial utvikling hos elevene våre. Så er alle ledd i denne verdikjeden viktig for helheten og sluttresultatet. Så det å utvikle rektorgruppen til et godt fagfellesskap og profesjonelt og lærende fellesskap var viktig for meg av mange grunner. Og ikke minst så ønsket vi å bruke hverandres kompetanse og ressurser for å utvikle en mer felles og sterk Oslo-skole. Å være rektor kan til tider være en også ensom jobb. Jeg har vært rektor i 16 år og vet mye om det. Det at rektor selv deltar i lærende fellesskap for rektorer gir ham eller henne større forståelse av hva slike fora er. Det gir en økt bevissthet om hva som kreves for å utvikle og vedlikeholde dem. Å delta da for rektor i et profesjonelt læringsfellesskap, det bidrar til rektors egen profesjonalitet. Og så er det en arena å komme sammen med kompetente andre og reflektere og lære om egen praksis. Og vi som har deltatt i gode profesjonelle læringsfellesskap, vi vet mye om hvordan dette gir autentisk og meningsfull læring. Så litt til det konkrete. De siste 5 årene så har jeg da også hatt ansvaret for 26 rektorer i videregående opplæring i Oslo. Det er, som dere sikkert vet, til det store forskjeller mellom skolen i størrelse, beliggenhet, byggkvalitet, elevgrunnlag, fagtilbud, for å nevne noe. Men til tross for forskjeller så er det min opplevelse at det er mer som er likt og som binder oss sammen enn det er forskjeller. Og de forskjellene er ikke større enn at det er en styrke når man skal etablere og utvikle rektorgruppen som profesjonsfellesskap. Så jeg har sett på dette å lede utviklingen av gode profesjonelle læringsfellesskap, så først og fremst å være en kulturskaper og selv være kulturbærer. Det vil si at jeg i praksis selv må utøve den ledelsen jeg mener bidrar til å utvikle tillit, psykologisk trygghet, nysgjerrighet, undersøkende og refleksiv praksis. Jeg må selv lede med vekt på kontinuerlig læring og forbedring, og jeg må selv bidra til å utvikle et kollektivt engasjement. Så finnes det sannsynligvis hyllemeter med forskningslitteratur som forteller oss om viktigheten av akkurat dette med profesjonelle læringsfellesskap og det å utvikle skoleorganisasjonen. Men mange ledere, det er min opplevelse, står daglig i handlingsgapet mellom å omsette denne kunnskapen fra teori til praksis. Så da blir det viktig at vi er gode rollemodeller på alle nivåer, enten vi er, som jeg har vært en stund, på skoleeiernivå, vi er rektor, eller vi er leder, eller vi er lærer, så må vi være gode rollemodeller og i praksis evne å utøve en form for lærende ledelse. Og så er det sånn at kultur, det trenger struktur for å blomstre. Så selv om det hevdes at kultur spiser struktur til frokost, er det viktig å ha god struktur og møtearenaer som skaper interaksjon. Så et profesjonelt samarbeid og profesjonelle læringsfellesskap
ser ikke til å utvikle seg naturlig. Så det er altså skoleeier i mitt tilfelle som må være katalysator, som med hensikt skaper arenaer der rektorens læringsfellesskap kan utvikle seg, på samme måte som rektor må være en katalysator på egen skole. I de årene som jeg hadde gleden av å være rektorens nærmeste leder og jobbet med å utvikle vårt fellesskap, så etablerte vi en rekke arenaer. Vi hadde faste møter 6-8 ganger i året, mye tid sammen, gjerne 3-4 timer. Årlige strategiseminar over 2 dager. Såkalte lederdialoger, som er mange timers samhandling rundt elevenes læring og utvikling. Enten hvor vi er rektorene sammen, eller grupper av rektorer, eller ledergrupper sammen. Og vi etablerte lærende nettverk, som også skal være et profesjonelt fellesskap for rektorene, og også for assisterende rektorer. Så jeg sier at fundamentet er både at skoleeier og skolene har dyp innsikt i egen virksomhet og de resultatene de skaper, og kjenner egen kvalitet og forbedringsområder. Og for å skape en sånn kollektiv profesjonell læringskultur i rektorgruppa, så har jeg sterkt vektlagt å ha stram regi og god prosessplanlegging når vi er sammen. Jeg har erfart at gjennomtenkte lærende prosesser utvikler evne til å kunne kommunisere med hverandre, slik at forskjellige synspunkter blir utnyttet. Og for meg er som kjerneelementer i en dialogkompetanse det å ha tro på at man kan lære noe av andre. Du har respekt for andre selv om man er uenig. Og så er det jo utforsking av forskjellige syn og evne å kunne bygge på hverandres syn. Og en metode som jeg lærte av Andy Hargreaves, for de som kjenner han, som er ganske enkel, men er likevel god, både til å mobilisere, til å materialisere, og til å jobbe med friksjon, altså dette som både Eli og Jo har vært inne på, hvordan opplever vi evne til å kunne komme med ulike synspunkter, både det øvelsen heter kald og varm tilbakemelding. Så det er rett og slett en fremgangsmåte der når noe legges fram, så gis noen i oppdraget å komme med kald tilbakemelding. Det er utfordret på faglig grunnlag, stille utdypende og kritiske spørsmål, lete etter forbedring og nytenkning. Den varme tilbakemeldingen, det er den støttende og positive, og som skal være forsterke det som er godt i forslaget. Og det å være i rolle, det å da å kunne komme med de bidragene, det veksler man på med, men det gjør noe med en gruppe. Vi får opp mange synspunkter, det er legitimt å komme både med kritikk og støtte, og så kan man avslutte med en mer fri drøfting med rekkeframlegg. En annen måte å skape refleksive dialoger på er det som heter en metode som heter gjort, lært, lurt. Det er rett og slett når man drøfter ting, hva har vi gjort? Hva har vi lært av det? Hva er læringspunktene? Og hva av det vi har lært er det lurt å jobbe videre med nå? Så ganske enkle metoder, men det skaper altså både en refleksiv dialog, det skaper mobilisering, dynamikk, og vi får på en måte materialisert og får opp synspunkter. Avslutningsvis vil jeg gi et eksempel på hvordan jeg har jobbet med å etablere en lærende nettverk i videregående skole og voksenopplæringa. Ofte blir slike nettverk etablert ved at et overordnet nivå, f.eks. skoleeier, bestemmer alt sammen. Innretningen, temaer, arbeidsform osv. Så melder da rektor og andre seg på etter hva som måtte passe. Og slik som jeg oppfatter det, så er det en viktig side ved produktive læringsfellesskap, enten det er for lærere eller ledere. Det er at det samarbeidet og de samtalene vi har er forankret i utprøving av nye tilnærminger, og at effekten av slike utprøvinger undersøkes i fellesskap. Det er med andre ord det å stille spørsmål i det etablerte, og ikke bare å dele det som er avgjørende. Vi ønsker å skape noe nytt, vi ønsker å bringe inn nye temaer, og er hele tiden undersøkende og nysgjerrig. Så da vi skal etablere en ny nettverksmodell, en lærende nettverk for videregående skole og voksenopplæringa, så hadde jeg sterkt fokus på samskaping gjennom bred involvering og medskaping. Litt av det samme Jo var inne på her. Vi hadde særlig fokus på utviklingsbehov, oppgaver og problemer vi står overfor som ingen av deltakerne alene kan løse på en tilfredsstillende måte. Og nettverkene skulle være en lærings- og treningsarena for prosessledelse og endringsledelse. Så vi hadde 2 samskapingsrunder, 34 skoler med rektor og assrektor, 18 møter. Hvor vi jobbet da både i første runde med hva er formål og mål, hvordan skal dette organiseres og ledes, innhold og temaer.
I neste runde gikk vi mye dypere inn og ned på temaene og hva er det i fagfornyelsen vi skal jobbe videre med, hva er det som er knyttet til læringsmiljø, vurdering og ledelse, dette som var viktige tema. Og gjennom den medvirkningsrunden så lærte jeg mye. Jeg synes samlet sett at dette var et godt grunnlag for å etablere lærende nettverk, fordi vi skapte løsninger som ingen kunne skape alene. Deltakerne bidrar med sin kunnskap og erfaring, og det løftet den faglige kvaliteten i etableringsprosessen. Og jeg tror at det skaper en motivasjon og et eierskap når vi har samskaping, kanskje et bedre ord og en bedre prosess, enn det som handler om implementering, som kanskje oppfattes og drives mer ovenfra og ned. Så avslutningsvis, å lede skole i en reformtid kan nok for mange oppleves som lede seg inn i det ukjente. Og stadig være på terskelen til et enda ukjent område eller en ny situasjon. Å være da en del av et profesjonelt fellesskap, der man kollektivt jobber sammen om å håndtere det usikre og uferdige, er en klok og god strategi. Tusen takk, Pål. Det er ganske imponerende med all den erfaringen du har bakover i tid, og også driver på med nå, deles også for oss i FIX, og sette ord på noen av de viktigste endringene, for det er jo det vi snakker om. Og samskaping tar vi med som et stikkord fra deg. Vi skal gå videre til Marte. Marte Lorentzen er vår forsker i FIX, som har en liten deltidsstilling. Og du har jo ikke bare sett på lærere, men du har sett på en spesiell type lærere, og det er det vi kaller lærerspesialister. Og da har du særlig vært opptatt egentlig av det vi ser på som likheten i skolen, og hvordan den både er en god ting, men også kanskje det kan være en utfordring noen ganger når vi skal drive fram en prosess for å bedre profesjonsfellesskapet. Så da gir jeg ordet til deg. Takk for det, Øystein. Ja, jeg heter altså Marte Lorentzen. Jeg er forsker i FIX og stipendiat ved Senter for profesjonsstudier på Oslo Met. Og jeg leverte for noen måneder siden doktorgraden min om lærerspesialistenes rolle i skolen. Og ordningen med lærerspesialister er jo på et vis en måte å mobilisere enkeltlærere til å drive med utviklingsarbeid, altså en av de dimensjonene som Eli snakket om. Så jeg tenkte jeg skulle snakke litt om forskningen min på lærerspesialister, og spesielt den delen som handler om likhetsnormer blant lærere, som kan komme til syne når nye lærerroller trer inn i skolen. Men først litt om lærerspesialistene og lignende lærerroller. For de siste 10-15 årene så har man sett mange internasjonale, nasjonale og lokale tiltak med mål om å få enkeltlærere til å ta et særlig ansvar for å lede profesjonsfellesskap og faglig utviklingsarbeid i skolen. I USA så snakker man gjerne om teacher leaders, teacher coaches eller hybrid teachers. I Sverige har man nå en ordning med noe som heter førstelærere, og i Norge har man jo nå da lærerspesialister. Og i doktorgraden min så har jeg valgt å bruke spesialiserte lærere som en sånn sekkebetegnelse for denne type lærerroller, med den definisjonen som dere ser her på skjermen. I litteraturen så er det mange forskere som har vært opptatt av hvilke faktorer som hindrer og muliggjør spesialiserte læreres arbeid. Og det ser ut som man er enig om, det er blant annet at nok tid til å utføre oppgavene sine, tett oppfølging av ledelsen, autonomi i rollen, men samtidig tydelige arbeidsoppgaver er helt avgjørende for å legge til rette for spesialiserte lærere. Og at fraværet av disse forholdene gir dem et krevende utgangspunkt. En annen kritisk faktor som forskere hevder at hindrer spesialiserte lærere, det er at lærere har en egalitær kultur og preges av egalitære normer, altså normer om likhet. Og med det så menes at lærere, i hvert fall historisk, har hatt en sterk tradisjon for å være like eller se på hverandre som likemenn. Både med tanke på hvilken posisjon vi har i skolen, med tanke på lønn,
ansvarsområder, og at man i læreryrket har hatt en flat struktur med få karriereveier. Og disse likhetstradisjonene gjør det vanskelig for enkeltlærere å gå inn i nye spesialiserte lærerroller, hevder mange forskere. Så på mange måter så er det da en slags jantelov man snakker om her. Men en svakhet ved denne forskningen, det er at den er 15-20-25 år gammel, og hovedsakelig fra USA. Så vi vet egentlig ikke så veldig mye om i hvilken grad likhetsnormer egentlig eksisterer blant norske lærere, og om de skaper problemer for nye lærerroller. I tillegg så er det i denne forskningen ofte uklart hva slags likhetsidealer som harmonerer så dårlig med spesialiserte lærerroller. Er det at noen lærere får spesifikke oppgaver som er problematisk? Er det en større grad av spesialisering som er utfordrende? Eller hva slags likhet er det snakk om? Så en av de tingene som jeg var nysgjerrig på i mitt doktorgradsprosjekt, det var om en sånn her type likhetstankegang var mulig å skimte på de tre skolene jeg var på. At lærerspesialister, lærere og rektorer. Og i så fall hva slags likhet dette var. Så kort om prosjektet mitt. Jeg fulgte tre lærerspesialister gjennom skoleåret 2016-2017. Og observerte dem i ca. 100 timer. Og intervjuet deretter lærerspesialistene, rektorene og fem lærerkollegaer på hver skole. Og det som er litt viktig å huske på her, det er at disse lærerspesialistene var en del av pilotordningen for lærerspesialister, og at rollen var ganske ny og ukjent, og at mye kan ha skjedd siden den tid. Men det jeg fant da, det var for det første at rektoren jeg intervjuet i stor grad tonet ned den faglige spesialiseringen som spesialistene hadde, og den posisjonen som de var ment å ha. De understreket for eksempel at de ikke måtte være besserwissere, eller ovenfra og ned, eller høye på seg selv, og sa også at det var viktig at spesialistene klarte å holde tilbake egen kunnskap. Samtidig så fokuserte de mye på personlige egenskaper hos spesialistene, at de evnet å prate godt med kollegaene sine, at de var genuint interessert i fag- og skoleutvikling, og at de var hardt arbeidende. Så for rektorene så var det altså viktig at forskjellene i spesialistenes og de andre lærernes kunnskap og kompetanse ikke ble synliggjort i nevneverdig grad. Lærerspesialistene, de snakket på mange måter ganske litt som rektorene. De ønsket ikke å ta noe særlig plass, og var også usikre på hvordan de skulle nærme seg kollegaene sine. Mens kollegaene til lærerspesialistene derimot var relativt positive til spesialistene. De ønsket at spesialistene skulle være mer synlige, og støttet generelt det at noen lærere tok et større ansvar for deler av utviklingsarbeidet. Altså en slags oppgavedifferensiering. Og de syntes det var fint at utvelgelsen av disse lærerne skjedde på bakgrunn av en kunnskapsspesialisering. Samtidig så var de opptatt av at for det første at arbeidet til lærerspesialistene skulle komme de andre lærerne til gode. Særlig den kompetansehevingen som spesialistene fikk gjennom rollen sin. Og for det andre at lærerspesialistene ikke måtte blande seg inn i det som skjedde i klasserommet, altså autonomien i klasserommet til læreren. Så hva betyr disse funnene for måten vi tenker rundt lærerspesialistenes arbeid? Jo, mens mye forskning, som jeg nevnte tidligere, hevder at lærere er opptatt av likhet, og at dette hindrer spesialiserte lærere, så peker disse funnene på at vi nok ikke bør snakke om likhet blant lærere som én ting. Disse idealene eller disse normene er mye mer komplekse enn at man bare kan fastslå at lærere er likhetsorienterte eller preget av janteloven. Og som funnet viser, så kan jo lærere for eksempel støtte en større grad av differensiering i ansvarsområder, altså ulikhet i ansvar, og samtidig være opptatt av for eksempel at kompetanseutviklingen som følger med rollen kommer kollektivet til gode.
I tillegg så kan det kanskje stille spørsmål om lærere i større grad aksepterer ulikhet innad i kollegiet enn mer enn det som var, tidligere har vært tilfellet. Og mitt arbeid gir ikke grunnlag til å konkludere her, men jeg tenker samtidig at avhandlingen kanskje gir noen indikasjoner på at det er en kultur som er i endring. For det andre så tenker jeg at hvis lærerspesialistrollen og lignende roller skal ha noe for seg, så må man tørre å snakke om de sosiale normene som finnes, og forsøke å konkretisere når og hvorfor forskjeller mellom lærere er greit og ugreit. For det å ikke snakke om disse, det tror jeg ikke bare vil øke sjansene for spenninger innad i kolleger, men også sjansene for unødvendige misforståelser. Som jo var relativt synlig i mitt prosjekt, der lærerspesialistene trakk seg unna fordi de trodde at det var dette lærerne ville, mens lærerne selv ønsket mer synlige lærerspesialister. Og det å snakke om disse sosiale normene, det handler da også om å løfte frem spørsmål om hva som er viktig for lærere i utvelgelsen av lærerspesialister, hvilke kriterier som bør ligge til grunn for å tre inn i sånne funksjoner, hva spesialistene bør drive med, og hva de ikke bør drive med. Og det siste punktet det henger litt sammen med det andre, og handler om viktigheten av at skoleledelsen er påkoblet lærerne. I mitt prosjekt så var det påfallende at rektorene var mer likhetsorienterte enn det de intervjuede lærerne var. Og jeg tenker at en viktig implikasjon av dette, det er at man må sikre at rektorene og øvrig skoleledelse ikke henger igjen i likhetsnormer som tradisjonelt har karakterisert lærerne, eller bare antar at lærere er preget av en jantelov som automatisk gjør dem skeptiske til spesialiserte lærerroller. Men at man derimot initierer samtaler om hvilke normer som bør ivaretas, og hvilke normer som utfordres når nye lærere blir en del av skolen. Tusen takk, Marte. Solid funn i avhandlingen din, og så vidt jeg vet, den første avhandlingen i Norge om denne nye gruppen med lærere, nemlig lærerspesialistene. Vi skal få lov å se alle sammen som har bidratt her i dag, inkludert også Rosnek, som har fulgt med mest i chatten. Og vi rekker på de 5 minuttene jeg har igjen et par spørsmål, og jeg tror at Eli og Jo skal få lov å begynne å bli utfordret på noen av de spørsmålene du ser har dukket opp. Jeg gir ordet til deg, Rosnek. Vær så god. Ja, først og fremst tusen takk for veldig god innlegg. Vi har fått ned en del spørsmål, så jeg må bare velge ut noen. Og da er det egentlig hovedsakelig to spørsmål til Eli og Jo. Vi kan starte med det første. Det er en som stiller spørsmålet, eller sier, mange studier konkluderer med det samme, at samarbeid er et nøkkelaspekt til skoleutvikling. Er lærere med å definere dette samarbeidet, eller kan det oppleves som ovenfra og ned, eksempelvis Sandefjord-saken? Bare ta ordet. Ja, det er ikke noe et svar på dette, og jeg tenker jo at noe av det som både Pål har vært inne på, og som også Marte for så vidt er inne på nå, viser jo at det finnes mange måter å løse dette på, og at dette jobbes med på mange måter. Det vi vet er at det er store forskjeller mellom skoler, det er store forskjeller mellom skoleeiere. Sånn at du kan si at de funnene som jeg presenterte, de er jo ikke gjennomsnittlige. De er eksempler på hvordan dette kan se ut når lærerfellesskap fungerer godt. Pål snakket om ganske sånne konkrete løsninger og strategier og metoder som rektorer og skoleeiere kan bruke for å styrke profesjonelle fellesskap. Så noen ganger er det kanskje ovenifra og ned, det må Jo svare bedre på. Jeg synes jo du ga et veldig godt eksempel, Jo, på sterk grad av lærerinvolvering, og hvor man tar eierskap til disse prosessene. Ja, jeg tenker jo også at det er jo ikke et enten eller spørsmål, det må være begge dele, men hvis det blir for mye ovenfra og ned, og bare ovenfra og ned, så tror jeg også det er veldig vanskelig å få til gode resultat av det. Altså man må på en måte, ja, også fordi at det
på en måte ikke basert i noe som man ser som en utfordring i klasserommet. Så her er det veldig viktig at også lærere involveres i utviklingsarbeidet. Jeg synes at utviklingsarbeidet skal være noe som er ganske åpent på en skole, der man gjør det eksplisitt, hva slags beveggrunner man har for å gjøre det man gjør som ledelse. Og da er det også lettere å forholde seg til det, og lettere å forstå hvorfor man gjør ting, kan man si. Og da må også lærerne involveres i dette arbeidet. Tusen takk for gode svar, selv om vi på en måte er litt presset på tid. Vi har til hvert fall et spørsmål til. Og det er en som stiller spørsmålet, har noen gjort seg erfaringer med systematisk involvering av elever i profesjonsutviklingen? Og da tenker jeg at her er det jo flere som kan skyte inn. Jeg kan jo begynne med å svare. Altså, jeg kjenner ikke til forskning som, hvor det er på en måte elevene er direkte involvert, men det kommer litt an på hva du mener med spørsmålet, fordi at du kan si at når man bruker elevdata systematisk, enten det er data om elevresultater eller om elevers trivsel, så er jo det en måte å involvere eleven. Men hvis du mener elevinvolvering hvor elevene selv er med, på en måte, så kjenner ikke jeg til forskning som har sett på akkurat det. Vi har fått et spørsmål, Paul, men jeg tenker her kan også alle sammen skyte inn. Hvordan leier samarbeidet med skoleledelsen om tilrettelegging av arbeid med profesjonsutvikling? Hvis vi klarer et lite kort lite svar på det, om det er mulig. Ja, jeg tenker veldig kort at det bør være preget av et tett samarbeid, der skoleeier og ledelsen, jeg tenker særlig at skoleeier må myndiggjøre ledelsen, bygge kapasitet, og det gjør jo kanskje gjennom å etablere nettverk, hvor man også i nettverkene kan ha med ekstern kompetanse. Man har lærende lederdialoger, fordi det viktige i tillitsbasert ledelse, noe av det viktige er jo å sette ambisiøse og tydelige mål, men samtidig være en god diskusjonspartner om veien ditt. Og profesjonelle læringsfellesskap er jo et sterkt virkemiddel for å kunne realisere fagfornyelsen, for eksempel. Så her tenker jeg at det må være tett og godt samarbeid. Det kan etableres nettverk, lederdialog, byggekapasitet og myndiggjøre ledelsen. Det tror jeg er det vi rekker i dag. Fordi at vår tid er ute, og jeg vet at veldig mange har noe som de skal rette videre på. Men jeg skal be dere gjøre en liten ting helt til slutt. Vi tenker nemlig at vi har lyst til å fortsette med webinarer, eller i hvert fall en eller annen type formidling fra FIX. Men vi ønsker jo at de skal oppleves relevante for dere som er med. Og derfor så vil dere bak denne QR-koden finne en bitte liten undersøkelse, det tar ett minutt å gjennomføre den, hvor vi er ute etter deres forslag på hva nye webinarer fra FIX kan handle om i det neste skoleåret. Så med det så ønsker vi å avslutte dette webinaret. Tusen takk for alle bidragene i dag fra både Eli, Jo, Paul og Marte. Og så takker vi for i dag, og så ses vi helt sikkert igjen til høsten.